Da jeg var barn, ble jeg flere somre sendt til Tjøme hvor jeg straks lengtet tilbake til Oslo der jeg når høsten kom, lengtet til Tjøme igjen. Og jeg kan ennu gripe meg selv i å lengte så sterkt til steder at jeg sporenstreks reiser dit for å lengte tilbake til stedet jeg kom fra, jeg lengter alltid til steder. Der jeg ikke er. Steder jeg var på, og steder jeg skal. Steder der jeg våkner midt på natten og ikke får sove fordi jeg avsindig og nådeløst ligger og lengter.